du kan organisere teamet, om du bruker nødvendig pedagogikk for å kalle det, steg for å utvikle slaget, og om du kommuniserer bra. Og hvis du gjør de fire tingene, så foregår en læring. Så har du følelsen av å ha kontroll på dette, og spilleren kan du sier at dette var gøy. Dere gjorde det dere gjorde nå med spilleren deres, siden at det hadde fem, da. Og dere gjorde disse tingene, ga tilbakemeldingen, noterte rundt, holdt den utkikken som du sa var veldig bra på, holde utkikk på de andre også, ikke sant? At ikke bare du trener med den foran deg, men også holde et sideblikk på det som dere driver. Så vi kan ha kontroll på teamet. Så hvis du ikke klarer å se hva de andre gjør, så kan du ha kontroll på teamet. Kjøpte, vi må utnytte treninga effektivt. Kom igjen, Gustav, kom igjen. Smash-progresjon, og så tilbake her, ja, kvart over. Ok, kom igjen, 2-2. Skal vi kjøre det? Thank you.